Jeg heter Salum Kashafali, er en av Norges raskeste menn, europamester, verdensmester og paralympic champion. Så det var dårlig løpesteg. Frem her, skal være rett under. Rett under. Jeg er her på det nye Nasjonalmuseet for å se en samling. Jeg er utrolig nysgjerrig og gleder meg masse. Rekord nummer 13. Det fine med å se dårlig da, er at det du ikke ser, tenker du ikke over. Så min realitet av å være her i dag og se på kunst er min realitet. Og det jeg ser, det er på en måte min tolkning og min sannhet da. I min hverdag så er jo sånne ting jeg bruker for å komme rundt. Det er sterke, tydelige farger som jeg synes er veldig, veldig stilig. Så jeg tror ikke jeg opplever kunst på en annen måte enn en annen person, for det er det de ser. Det er det de tolker utenfor, og sånn er livet. Så jeg opplever at det her er stedet hvor alle kan komme og bygge seg sin egen realitet og sin egen takkesett på hva de ser og ikke ser da. Det er masse følelser. Ja, han feirer inn i hvert fall ikke noe at han kom i mål. Jeg skriker alltid når han går i mål. Sant? Jeg er alltid, man er vel som en leis. Jeg er trist og blod på seg og... God! Det er liksom kanskje mer sånn, jeg vet ikke. Se for dere, folkens, sant? Jeg skulle ture meg. Stå etter gullmedaljen, ikke sant? Det var kult. Det er det mange sett på. Jeg er veldig person som jeg har mye glede når jeg konkurrerer, og jeg vil vise det frem da. Så det kan jo gjenspeiles. Åh, de er så kule ut. Følelsen når jeg vant gullmedaljen i Tokyo, det var mye følelse. Sånn, jeg kommer fra en veldig tung bakgrunn, så dermed så, å få det gullmedaljen, så har jeg liksom gått gjennom hele tidslinjen fra barndommen til det gullmedaljen da. Ja, den her skapte veldig mye tanker. Ja, det verket som er kalt helvete var egentlig en veldig sånn bilde med masse følelser av tristhet og grusomhet av menneskeheten da. Og så det setter liksom ting i perspektiv når du ser ikke noe annet enn bare det mørke. Det er ikke noe utvei. Helvete for meg er hvor et sted man ikke har det bra, hvor det skjer bare grusomhet, hvor mennesker gjør hverandre vondt og ønsker ikke hverandre godt og har lite å leve på. Så jeg kommer fra på en måte krig, noe som jeg mener helvete. Jeg kommer fra krig, jeg flyter fra vulkan, ikke sant? Så det er noe av de tingene jeg relaterer til når jeg tenker på en måte når du ser for det helvete på jorda, og det er liksom den menneskeheten av grusomheten da. Nei, det var... Skikkelig fine farger på den, da. Ja, men det var et utrolig fint bilde. Men så liksom også et lysbilde også, så det også var liksom ganske lyst også. Litt kontraster på den. Så det var liksom de to bildene, først var det den og så den. Så ble jeg liksom kjærlig på den også, i og med at det var mye lys og kontraster på den da. Det var enda mer romantisk da. For litt mer romantiske følelser av den her. Her kan man liksom sitte her og drømme seg litt bort da, i det fine
landskap da, med vannet her og fjellene der igjen da, og så klart tidlig himmel på en kveld da. Det å gå fra det bildet der, at du igjen finner et ny bilde som var mer positivt og lysere bilde, det er noe som jeg kan relatere min, fra mitt perspektiv på livet der jeg kommer fra, så kan jeg relatere litt at jeg har vært gjennom helvete, og nå er det lysere tid der hvor jeg har det mye bedre da. Det kunne jeg tenke å få lov med meg også. Ja, det var skikkelig fint. Oljemaleriet er et fjellmotiv i mange blåfarger. Det er natt, og to store snødekte fjell fyller... Jeg synes det er supert at du kan få ta på det headsetet, og så kan du faktisk gjennom det headsetet du har på, så kan fortelle deg hva du ser på, forklare litt om maleriet. For meg som svaksynte, så er det genialt. Det appellerte veldig til meg. En vinternatt i Rondane. Ja, det var to verk jeg faktisk likte veldig, veldig godt da. Det var den helvete, merkelig nok. For det setter litt kontrast på livet og skaper så mye følelser da. Og så var det den andre verket av Harald Solberg, rett etter som han hadde fridd til damen sin, der hvor du ser ut av fin landskap og det fine farger, blomster, og det er fin farger på himmelen, sant? Så det er litt kontrast av sorg, tristhet til glede og kjærlighet, da.